Comeback Power 511. Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg litt usikker hvor jeg skal dra, så jeg tenkte at jeg bare kjører litt rundt. Har litt lyst til å dra og se litt rundt Grineløkka, men vi får se. Akkurat nå så jeg ikke så langt unna av Sagene, så vi får se hva vi finner på veien. Så her blir det spennende. Jeg litt usikker om det blåser nå. Det veldig mye vind her. Vi fant i hvert fall en Drowsy, og den i Combat Power 408. Det var den her Combat Power på. Vi treffer den på andre forsøk, forhåpentligvis. Og vi catcher den, har vært veldig, veldig kult. Skal vi se, vi må klare å få den. Og det gjorde vi. Det er veldig mye Drowsy her. Dette er noe jeg ikke trenger å ha, så jeg bare tar og transfer den til professoren. Flytta oss litt lenger opp da. Jeg hører det torner og sånn. Det er blå himmel, men det er jo svart også i Kina bak her. Så det er stor sjanse at det kommer til å regne, så jeg litt usikker hva jeg får ut av denne her episoden her. Håper så får jeg filmet litt forskjellige ting. Før det begynner å kanskje regne skikkelig, og jeg skal hjem etter hvert for å gå tur med Soya. Jeg på Voievolden akkurat nå, så vi får se om det noe spennende. Jeg satt opp en lør, men det ser ikke ut som det var så veldig mye som dukket opp da. Men jeg tenkte å stå her litt, og så ser jeg om det dukker opp nå. Hvis ikke, så bare beveger jeg meg nedover. Jeg spånet opp en sel. Så vi kaster da pokeballen på den da, og så vi traff den på første forsøk. Så det er jo veldig bra det, og jeg er ganske fornøyd med å få seler. Ikke at jeg får så veldig mye, så derfor blir jeg veldig glad for det. Vi catchet den 410 combat power. Det er ganske bra, som du ser her så er det ikke så veldig mye. Vi kan ta den der sparrowen der, bare for moroskyld. Jeg tenker sånn bare mens jeg kaster litt baller og prøver å treffe den, så tenkte jeg sånn å gi litt informasjon. Jeg har lyst til å kjøpe meg et Pokémon-spill, fordi jeg blir litt revet med da, å spille Pokémon Go. Og hva tenker dere om litt gameplay da, av vanlige Pokémon da? Jeg har veldig lyst på å da skaffe meg Pokémon Ruby, eller da Pokémon Sun. Så det en av de nye Pokémon på DS da, som kommer ut etter hvert da. Så gjerne kommenter hva dere vil. Jeg vil så klart poste opp Pokémon Go-video. Det stopper ikke med det første. Så det tenker jeg var redd for i hvert fall. Nå tenkte jeg ta meg bare en runde rundt her, og så det var ikke så veldig mye som spawner opp her. Så hvis det ikke er så veldig mye mer, så kjører jeg bare videre. Spawner opp en hunter. Forhåpentligvis så treffer jeg på første ball. Spørsmålet er om vi catcher den på første kast. Så der skal vi se om vi klarer å treffe den nå. Nå skinner sola. Tordner litt i gang fortsatt, men solen skinner som bare det. Og vi fikk den. Ja! Dette er bra. Den kan evolves. Den her var ganske høy også. Den var imponerende. Jeg var imponert og glad. Rett og slett glad. Så jeg tenkte å ta og bevege meg videre nå. Nå spanet jo opp Clefairy da. Bare passe på ikke den syklisten etter det. Kjør på meg. Sånn, var det litt lysere i hvert fall. 602 Clefairy. Vi kjører en Raspberry. Og da ble jeg glad. Og vi kaster alt for svak kast. Prøver igjen. Vi bommer. Som vanlig. Det er ikke nytt da. Men forhåpentligvis så får jeg til å catche den nå da. Det gjorde vi. Håper jeg. Kom igjen. Ja. Hashtag tommel opp for Clefairy'en. Veldig, veldig bra. Nå kan vi klare å ta den pokestoppen. Nei, vi er alt for langt i den pokestoppen. Men vi kan jo ta den pokestoppen her. Nå er jeg litt usikker hvor jeg er hen i området. Men jeg vet hvor jeg er nå. Heldigvis, så da får vi kjøre over broa der, og så til høyre igjen da. Så er vi nede ved Akerselva igjen.
Yes, Nidorino. Nidorino er en ganske fin skapning ned. Litt usikker hvordan fokusen er, så jeg beklager for det. Men vi tar og prøver å kaste den siste ballen. Og jeg traff den. Men den hopper ut da, så jeg tenkte at vi kjører en berry. Nå nærmer jeg meg den bro jeg var på sist gang, og den broen den bråkte litt sist da, så jeg håper ikke på at det bråker så mye, like ved den gymmen jeg skal ta da. Først er vi klarer å få den nå da, med berry. Hvis ikke så prøver vi en great ball. Da har vi puttet på great ball, vi traff den, og den hoppet ut med en gang. Den her var ganske vrang altså. Rett og slett vrang. Skal vi sjekke om vi klarer å få nå med great ball og berry. Og what da? Er den så vanskelig å ta den her? Wow. Den her er virkelig ikke glad i great ball eller berry. Nå har jeg sikkert brukt så mange forsøk nå at den enten kommer stikke av eller så får jeg den. Og det gjorde jeg. Jeg fikk den. Veldig, veldig bra. Nidorino, den var ikke... Den kan evolves til en større versjon. Jeg trodde at jeg... at den var evolvet. Nå er jeg nærme gymmen, og tenkte jeg å prøve å sette meg ned et eller annet sted for å ta den gymmen. Hvis den ikke blir blå da, før jeg angrep den. Da har jeg satt meg ned for å ta denne gymmen her. Den har en Golduck på 1110. Den har en Vaporeon 1422. Og Clefable på 1425. Vi bruker vår Vaporeon. Tenk at vi kjører en Arcane med en Executor. Det første jeg begynner med er jo Golduck når jeg slåss mot. Den var litt små, den var ganske sterk den Golduck-en, men det går greit. Den går ned i HP, så den er en fordel da. Jeg kan nå bruke min Super Attack, men ettersom den er så liten, så gidder ikke jeg å sløse bort det. Så jeg tar den på neste skapning da, som er samme som jeg er, en Vaporeon da. Så da dodger vi. Nå bommer jeg på dodgen, vi kjører vår spesialangrep. Jeg har veldig lite, den var veldig sterk. Jeg har veldig lite liv igjen, så jeg klarer ikke å overleve mot den Clefable, som den er her. Men forhåpentligvis når den her tar natten, så får jeg til å få ned den her. Kanskje vi får ned, hvis jeg dodger riktig og gjør det bra nok, så får jeg den sannsynligvis ned. Kjører, der tok vi den. Veldig, veldig bra. Da kan vi sette opp vår Pokémon. Vi kan jo egentlig greit sette opp den med en Arcano. Eller Arcane. Slik. Ja, nå krasjet det en eller annen grunn, men sånn er det. Jeg var litt usikker om jeg allerede har tatt to gymmer, fordi jeg var og tok en gym i stad, men jeg er litt usikker om den tatt over da. Så nå må jeg hoppe inn i Pokémon, for hele Pokémon Go krasjet. Så det er ikke ofte det skjer, men det skjer av og til. Vi fikk jo tak i gymmen, sånn jeg så. Det var en annen som satt på den benken der, som også fightet, så den gjorde ting litt lettere, gikk litt kjappere. Nå tenkte jeg å veve meg bortover. Kanskje vi finner Charmander på veien, det får vi se på. En Charmander i Combark Power 511. Vi kjører også Berry og Ultra Ball, slik at jeg får den litt kjappere. Skal sjekke om jeg klarer å kaste den på første forsøk. Det er alltid veldig vanskelig å kaste den. Litt rolig bevegelse kan være at det funker bedre. Slik andre kast. Jeg vet at Charmander er veldig hissig, så jeg spørs om jeg klarer å catche den. Det gjorde vi ikke. Vi prøver igjen. Berry. Skal vi se om vi klarer å catche nå. En. To, kom igjen. Yes! Dette er bra. Denne skal jeg ta vare på. Jeg er litt usikker om jeg har høyere akkurat nå for tida, men vi tar den. Vi i hvert fall fant en and, som jeg kaller den. Eller Psyduck, eller hva man vil kalle den. Vi ser, her er en vers kjørt, så jeg må passe... Nei, det er ikke en vers kjørt her. I hvert fall, vi fikk den på første forsøk. Jeg har ikke hatt så stor problem med å ta dem, men alltid deilig å få dem. We'll be right back.
Jeg beklager igjen at det var kanskje litt kjedelig video, men jeg lover til neste gang så skal det bli litt mer innlevelse og sånne ting. Uansett, hvis du likte denne videoen, ta og like denne videoen, eller hashtag denne videoen her. Og kommenter ned I kommentarfeltet hvis det du lurer på, og gjerne kommenter hvor noen Pokémon du har fått. Tips på hvor eventuelt du har funnet kule Pokémon her. Og hvis du ikke abonnert så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra!